Jeg heter Kari Killingstad, er da daglig leder i Theia Hageby barnehage, som er Tønsbergs minste barnehage. Det ligger i et område som har vært en gammel hageby, det er derfor navnet Theia Hageby. Og det er en gammel boligbebyggelse som nå også da blir mye tilflyttet av småbarnsfamilier. Vi har 27 plasser, hvor vi nå bruker 21 av de, siden vi har mange barn under 3 år, og de tar 2 plasser. Vi prøver å fokusere litt på gjenbruk og å ta vare på naturen. Vi har egen grønnsakshage, vi driver med å dyrke poteter, mens vi tar det egentlig litt med ro. Det er ikke noe så mye stress her. Vi har veldig mange flotte kollegaer med lite utskiftning. Vi jobber nesten til vi går av med pensjon, og vi har veldig lite sykefravær. Det er et godt sted å være. Ja, vi har brukt en digital løsning før, og Parent oppdaget jeg via en mail som ble sendt ut, hvor det ble informert om Parent. Så ble jeg tatt kontakt med, eller jeg sendte et forespørsel, så ble jeg tatt kontakt med en av deres medarbeidere. Og så syntes jeg dette virket spennende, og ønsket da å ta en prøveperiode på det. Vi har brukt Parent i 4 måneder, fra august. Theia Hageby barnehagen er en ganske liten barnehage, og det andre løsningen vi har brukt før fungerer nok veldig bra for store barnehager, men den er ikke rettet inn mot små barnehager, sånn som vi ser det. Så det vi har sett i den korte stunden vi har brukt Parent, det er at det er et system eller et program som er veldig godt rettet mot små barnehager også. Den viktigste grunnen for at jeg ønsker å bruke Parent er at det skal være effektivt for oss som brukere. Det skal være oversiktlig, og det skal være et godt hjelpemiddel både for foreldre og for kollegaer. Det som har skapt mest oppmerksomhet i forhold til Parent og den funksjonen, det er at den har et veldig godt dashboard. Det er oversiktlig og fint, det er enkelt å registrere inn barn. Det er enkelt for å kommunisere med foreldrene, og det er også en veldig bra funksjon at foreldrene kan kommunisere med hverandre uten å måtte gå inn via barnehagen. Jeg synes ferieplanlegging virker bra. Det er lett å se på arbeidstimer og legge inn arbeidslister. Så langt så synes vi at dette er et program som fungerer veldig, veldig bra. Det å komme i gang med Parent har for oss fungert veldig, veldig bra. Vi fikk god oppfølging fra deres kollegaer, og vi syns at det har vært enkelt å bruke det. Jeg var den som satte meg inn i det først, og brukte en del tid på det. Og så plukket jeg ned de funksjonene som jeg syntes det var veldig viktig for oss, at alle kollegaene kunne. Og så introduserte jeg de på et personalmøte, og så måtte alle da i de neste 2 ukene få i oppgave å bruke Parent jevnlig. Selv om de feiler, selv om de ikke får det til, så skal det bare fortsette å brukes. Og nå er det innarbeidet. Så hadde vi også en konferanse med Parent på en planleggingsdag, hvor vi hadde en videokonferanse med dere, hvor alle kunne få lov å spørre om det de lurte på, og få da en opplysning av det fra dere. Og det har fungert veldig bra. Jeg synes at alle kollegaene har blitt flinkere til å sette fokus på ting når vi for eksempel er ute på tur, eller vi driver med en aktivitet, eller vi har noe forming, fordi at de tenker at dette her er noe som jeg tenker foreldrene har veldig lyst til å få med seg. Og tar da lettere opp telefonen og kan kommunisere med barna og være med å sende en liten videosnutt, som hver enkelt forelder vi kan sende bare til den barnet som er på bildet, eller hvis de er flere kan vi tagge ungene, så foreldrene kan komme inn og se sine egne barn. Og det gjør at i Norge så har man jo opptatt av vurdering i barnehager. På den måten så kan man vurdere litt mer arbeid enn man gjør til daglig, og bevisstgjør også alle kollegaer på hvor viktig denne vurderingen er. Som leder så synes jeg kanskje den viktigste funksjonaliteten i Parent er den kommunikasjonen jeg har opp mot foresatte. Det å kunne følge litt med, foresatte kan sende meldinger i helgene for eksempel, som er viktig for meg å vite, da kommer det opp.
Jeg kan velge selv om jeg vil åpne den eller ikke, men jeg tenker at jeg gjør det. Sånn, det kan være beskjed som er viktig blitt gitt før tidlig mandag morgen. Jeg kan kommunisere med hver enkelt. Jeg kan legge ut en felles beskjed, eller jeg kan legge ut bare til de eldste barna. Så det forenkler hverdagen i forhold til å kunne kommunisere med foresatte. Det tror jeg nok er hoved, det som, er det, det som fungerer aller, aller best. Som jeg synes fungerer særlig bra i Parent. Foreldrene synes at Parent er veldig oversiktlig. De liker appen. Den er lett, du behøver ikke logge deg inn hver gang, som flere andre apper som man har sett og observert, er at man hele tiden må logge seg inn, man mister litt mot det. De mister passordet sitt, mens her er de på en måte logget inn. Det er lett, du tar den opp, du skriver den beskjeden du skal, sender videre og får raskt svar. Og så synes de det med at ungene blir tagget på bilder, sånn at de ser bare bilder av sitt eget barn, det synes de er veldig, veldig spennende. Kollegaene mine er veldig glad i å bruke Parent. Det har tatt noen uker nå. De har vært litt redde. Kanskje vi gjør noe feil. Hva om jeg sender en feil beskjed? Men det, etter å ha brukt det nå, og de har blitt litt sånn presset til å måtte bruke det, så er det helt naturlig for dem at de tar telefonen, de sjekker inn, de sjekker ut, de registrerer soving, de sender meldinger til foreldrene. Veldig, veldig enkelt. Jeg ønsker en litt mer muligheter til å legge beskjed på dashboardet i Parent, hvor foreldrene, hvis de legger inn en beskjed, for eksempel hvis det er andre som skal hente barnet, at dette kommer opp på forsiden eller på dashboardet, sånn at alle som åpner appen kan se det her av kollegaene. For det kan være litt vanskelig hvis foreldrene for eksempel gir meg en beskjed, og så får jeg noe annet i mellomtiden, så glemmer jeg å gi den beskjeden videre. Men hvis dette ligger lett tilgjengelig og synlig, så vil det være lettere for alle å få det med seg. Og så ønsker jeg også den funksjonen som gjelder hvor vi kan registrere konferansetimer eller foreldresamtaler som et bookingsystem, som gjør at det ikke går, at det er lett for foreldrene å se hvilke timer som er ledige, og det er lett for meg å se hvilken som har booket hvilke timer. Jeg synes Parent er veldig oversiktlig, og det gir en trygghet for oss at vi får den kommunikasjonen ut mot foresatte som er nødvendig og som ikke tar for lang tid. Hvis jeg skal anbefale noen å bruke Parent, så vil jeg også, som jeg har sagt nå tidligere, at det er veldig oversiktlig. Det er tydelig, det er lett å finne ut på hvilke funksjoner Parent har. Og de gangene hvor jeg har vært i tvil, eller jeg har lurt, så har jeg sendt forespørsel til Parent og fått svar med en eneste gang. Så det er en god kundebehandlingstjeneste i Parent, som gjør at jeg behøver ikke vente kanskje 2-3 dager for å få svar. Jeg får svar i løpet av veldig kort tid. Og så er det et program som ser fint ut, delikat. På en måte hele layouten er også veldig flott. Men det er en liten tilleggsbit da.